naturlig leder. Treneren er ikke karismatisk nok. Frankrike, det blir alltid kaos. Motargumentene var mange. Men når regnskapet til slutt er revidert, Frankrike vant VM, og i finalen fikk vi en festfotball av de sjeldne. Den mest målrike finalen siden 1966. Ingvild, du kalte det en rar, men underholdende fotballkamp. Hva legger du i det? Nei, den er jo litt rotet etter tider, og jeg synes jo at Kroatia på banen er best, skaper mest og har ballen mest, men så får Frankrike et par mål som kanskje kunne vært tatt, og de gjør en liten blemme bakover, så ja, den føles rar, men ja, kos meg. Nei, det som Ingen ser, det jo, de får jo en verst tenkelig start med et selvmål, ikke sant? Og så utligner de like etter på en dødball selv, og så får de der varstraffen rett i ansiktet. Og 2-1, så det er jo tre veldig spesielle mål, og så får de jo to mål som er stille. Jeg må spørre Frode Grodås som han synes det er keepertap eller ikke, men jeg synes begge de målene kun keeperen har tatt, både Pogba sitt og Mbappe sitt, så ikke uttagbart ut i hvert fall. Så det var mye marginer som ikke gikk Kroatias vei dessverre, og så fikk de jo også en gratis mål av den franske keeperen her også, men da var det for sent. Så var det jo, som du sier da, gratis målet fra Loris, det var jo en gavepakke. Kommer kanskje litt for sent og litt lite kanskje, men er det VMs største keepertabbe, eller blir de trumfet av Argentina? Nei, jeg er usikker. Den er ganske stor, men jeg tror kanskje ikke den hadde kommet på 2-1. De blir kanskje litt komfortable, og det er enkelt å prøve seg på litt ting man ellers ikke ville gjort. Men det er en stor blemme der da. Vi snakket jo om det i pausen. Får vi en Frankrike-Belgia-kamp? Får vi en Frankrike-Argentina-kamp? Det ble en Frankrike-Argentina-kamp. Så til de grader vi ender opp med en kamp som resultat på 4-2. Altså, det her er jo helt unaturlig i en finale å få så mange kamper. Hva tenker dere om det? Ja, det er jo veldig sjeldent at det skåres fire eller seks mål i en sånn kamp. Fotball er jo en lavskårende sport, egentlig. Det er jo veldig sjeldent at det blir skårt flere enn tre mål i en kamp. Så her får vi seks i en VM-finale, men hvis du ser målene som kommer her, så er det jo veldig spesielle mål. Det er et selvmål, og det er en ny dødball til Kroatia. Det er et straffespark på VAR, og det er keepertabbe av den franske keeperen, og det er to mål som egentlig kommer litt fra ingenting med Pogba og Mbappe der som egentlig, jeg må spørre igjen Grodås om det var keepertabbe, men jeg synes han burde ta dem, så det er litt spesielt, men sånn er fotball, det, du vet aldri. Så er det nære på å bli 5-2 på slutten her når Pogba får en ball som han kanskje egentlig burde satt, ser nesten ut som midstopper til Kroatia, står og sover. Er de for slitne for dette her? Jeg er veldig imponert over måten de har taklet denne finalen på. Jeg trodde de skulle se enda mer sliten ut. De har vært gjennom tre ekstremt lange kamper, og jeg vet hvor mye 90 pluss ekstra mange ganger kjennes ut selv, så jeg synes de har kommet veldig godt ut av den kampen. Jeg er veldig imponert, men ja, på 4-2 så føles det kanskje litt ferdig, og jeg tror Kroatia er slitne, og for Pogba sin del så blir nok kanskje sjansen litt for enkel. Altså, denne. Ja, du ser jo når de skårer både 4-1 der, og selv om det blir 4-2, så er det aldri noe, egentlig noe kamp de siste 20 minutterne. Frankrike trekker seg jo tilbake og kontrollerer jo egentlig kampen 100%, så det er jo egentlig aldri noe fare på ferdig, men som Ingvild sier, jeg er veldig imponert over gutsen og innsatsen og entusiasme i det kroatiske laget. Det er et lag som kan reise hjem med hevet hodet. De har gjort et fantastisk mesterskap og tatt ut alt de egentlig hadde, og i dag har de alle marginer imot seg i tillegg, så de kan dra hjem med hevet hodet og være stolt over det de har gjort. Du sa jo allerede da det var 30 minutter at nå er kampen ferdig, smalte fra Ferri. Gjør du det også når Norge spiller fotball, Ferri? Nei, det gjør jeg ikke, men jeg er ganske, når du da tar lille 3-1 og en halvtime igjen, og du ser på en måte at de har verktøy til å kontrollere kampen, så skal det veldig mye til for at et sliten kroatisk lag skal klare å score to mål. Både Mbappe fikk skåret, Griezmann fikk skåret og Pogba fikk skåret. De tre største profilene på Frankrike. Er det litt symptomatisk for dette VM her? At det er ikke den ene profilen som får alle målene, men det er som vi snakket om før pause, at det er laga som står sammen. Det er laga som vinner, som vinner VM, det er laga som vinner kampene. Ja, jeg synes det. Og alle tre har hatt et veldig godt VM og sett litt sånn punktum i dag. Og Mbappe som har vist seg frem for hele verden avslutter på en måte VM-finalen i dag, og jeg synes det er kult å se da at det er, man ikke er avhengig av en spiller, at det er så mange som kan bidra til å vinne en fotballkamp.
Ja, og Frankrike kan jo se årene som kommer også lyst i møte med så ungt lag egentlig, med snittalder på under 26 år, så har de jo både to og tre kanskje mesterskap i framfor seg, så det franske laget blir ikke lett å handskes med årene som kommer. Nei, men det, altså, som jeg nevnte nå innledningsvis, Frankrike var et av de lagene som på en måte man hadde som en outsider-favoritt, men det var så mange motargumenter da, ikke sant? Som jeg sa, altså ingen har, de ikke noen naturlige leder, de for unge, ikke sant? Frankrike er alltid kaos. Men hva det de har fått i det VM-et her som ikke de har fått i siden 98? Nei, det handler jo først og fremst om lederskap da. Jeg tror Deschamps er en leder, han, som jeg opplever han når han har uttalt seg, så altså, har han aldri snakket om fortiden, og det han har vært med på i hans generasjon. Han har bare snakket om fremtiden og skrivet ny historie, snakket lite om seg selv. Måtte ha jobbet veldig godt med enkelspillere. Han har fått Pogba til å skjønne at han må jobbe for laget. Han har fått både Griezmann og Giroud til å jobbe knallhardt defensivt. Han har en backfirer som han har drillet på en meget god måte. Kanskje VMs beste backfirer og en god keeper. Så han har gjort en strålende jobb med å få organisert opp det laget. Og heller ikke så veldig opptatt av å spille kan si, underholdende eller blendende fotball. Han er opptatt av å vinne, og det er derfor du er med i et VM. Du skal vinne kampene dine, og det har han gjort. Er det litt det Argentina kanskje gjorde feil, som er vel så mange, kanskje ikke like mange, men også veldig mange gode offensive profiler, Ingvild, som Frankrike? Er det det at de spiller penere fotball enn nødvendigvis bra fotball? Ja, altså, man ser hvor viktig det er å ha den der grunnmuren, da. Det er jo ekstremt viktig å hindre mål, og når du da har så gode kvaliteter de har i de individuelle spillerne, som da, når de kommer frem på banen, så har de mulighet til å score og avgjøre kampene. Men vi ser jo i dette VM-et hvor ekstremt viktig det er med den strukturen og den defensive arbeidet. Det er jo derfor Sverige klarer å komme langt, det er så ofte Danmark klarer å komme langt. Fordi det ligger i bunn, og det er nødt til å ligge i bunn. Og hvis man glemmer litt det og tror at man har så gode og spiller det offensivt at det skal ordne seg, så bommer man. Ja, så tror jeg det med altså, at du har alle de beste lagene her har spillere med et stort ego. Og da må du ha trenere også som takler det og få dem til å skjønne at det egoet må du... Det er ingen i et team, så du må på en måte skjønne at skal vi vinne det her, så må vi gjøre det sammen. Og der har Deschamps gjort en strålende jobb med blant annet Pogba. Da, som, nå skal man jo ikke tro på alt som sier, men jeg tipper jo Neymar og type Messi, hvis de begynner å blande seg i både trening og laguttak og det som er videre, så går det ikke, det er helt umulig. Så. Ja, da går det an å trekke parallellen til Brasil da, i forhold til stjernespillere som ikke lever opp til forventningene, og det ser vi jo gang etter gang med Brasil. Når stjernespilleren ikke gjør som han skal, for å sette det litt i gåsetegn, så går det ikke bra med Brasil. Og sist de gjorde det bra var i 2002, da gjorde Ronaldo det bra. Men Ronaldo hadde en dårlig finale i 98, for han svelte tunga si før kampen. I 2000 og, ja, for 4 år siden så gikk det jo ikke så bra med Neymar, da var han ute. Er det her liksom... Er vi vekk fra profilene nå? Er vi på vei inn i en ny tid hvor på en måte profilene får litt mindre plass på landslagene, og kanskje litt mer plass på klubblagene, men mindre plass på landslagene? Jeg tror vi fremdeles kommer til å ha ekstremt store profiler, og når profilene presterer, så er de hakket over veldig mange andre spillere. Men altså, laget er nødt til å fungere sammen, og det vi kan håpe på er at disse profilene er med på å løfte lag og drive lagene fremover, for de er nødt til å ha med seg alle 11. Ja, så internasjonal fotball har blitt så, altså bare de siste 7-8 årene så har man økt antall repeterte spinn med over 30%, altså fotball har blitt en løperidrett, og hvis du ikke har alle 11 som, eller 10 utespillere som springer for laget, så har du egentlig ikke en sjans. Det er derfor du ser det sånn som Portugal, at Ronaldo springer så mye som han gjør defensivt, det gjør han jo ikke i sitt klubblag, for det vet han om å gjøre her, for han har dårligere medspillere, og så vet man også at i løpet av en kamp internasjonalt så har jo en spiller kanskje banen i under et minutt, i 89 minutter med en løp, og derfor så ser man også at det er nok en renessanse her nå, en utvikling der du ser at du er nødt til å ha et lag, og at det er viktigere å ha spillere som gjør en jobb for laget, og det er for konseptet i forhold til mer det enn at du har enkelspillere som kan gjøre det. Ja, da må jeg jo spørre deg, i og med at jeg har det her, Perri, det tok jo lang tid før Martin Ødegaard ble tatt ut på laget til Lagerbäck. Er det en av forklaringene til det? Nei, altså, Martin er jo fortsatt ung, og det har jo også litt med spilletid selvfølgelig, men du ser jo Martin har tatt steg nå. Han er jo blitt mer en toveispiller, han også. Han er fortsatt en glittrende offensiv kapasitet med både sine fremspillinger og sine gode avslutninger, og så ser jo han også at han har ting å jobbe med, at han skal bli en toveispiller, og du ser her i mesterskapet, hvis man skal lære noen ting, så ser du at alle spillere, Mbappe, Griezmann, uansett hvem det er, Modric, de springer som tullinger i 90 minutter, så opp og ned.
Och det är det som är framtiden. Du har varit med i gamet länge du Ingvild, är det samma utveckling på kvinnofotbollen att det är mer springing nu än det var för några år tillbaka? Ja, absolut. Det börjar att bli en extremt fysiskt krävande idrott och det är flera land som också tar på något det på allvar. Jag tror de nordiska länderna kanske har varit framme på det ganska länge. Vi har varit flinkt att jobba och ha den defensiva strukturen, men när också då andra land som kanske har enda fler spelare som är bättre på det tekniska biten så ser man att det blir tufft. När det då väljer ut spelare till landslaget tar denna kapaciteten större plats i avvägningen för att sitta på den måten än det har gjort för. Ja, så vi är ju väldigt upptagna av det är väldigt många speciellt media då som är upptagna av vad spelare gör med boll hela tiden. Men vi är också väldigt väldigt upptagna av vad spelaren gör utan boll alltså jämför med det så är stad. Vad gör spelaren i 89 minuter när han inte har boll? Det är vi upptagna av för att ska du vinna kamper internationellt med speciellt Norge och ambitionen om slutspel så är vi nödda att ha spelare som springer bägge vägarna i 90 minuter. Men betyder det att framtidens fotbollsspelare för Norge inte nödvändigtvis tränger och tränar så mycket tekniskt men mer mentalt i förhåll till placering i förhåll till löpekraft och kapacitet i förhåll till kondis och sånt? Nej, det måste ju vara god på det också självföljligt alltså det måste du måste ju fortsätta utveckla både det taktiska och det tekniska färdigheterna och så vill det fysiska vara viktigt det ser man på alla statistiker. Det ska bli spännande att se. Du springer ju lika mycket idag antal kilometer som mittbanespelare eller spiss som du gjorde för 10 år sedan, men forskjellen är ju att du sprintar mycket mer och därmed så är du måste du ha spelare som må kunna ha repeterat sprintkapacitet på ett mycket högre nivå än det som var för exempel bara för en 6-7 år tillbaka. Och så hade du en fin fun fact för vi gick på här Perri, den kunde du fortfarande ta själv i förhåll till spelande tränare. Nej, spelande tränare, så jag tränare som vinner VM och var spelare. Ja, så vitt jag är bekänt så har ju Frans Beckenborg vunnit VM och både som spelare och tränare och det Deschamps gjorde nu och så tror jag hvis jeg ikke tar helt feil, Zagallo gjorde det for Brasil, både som spiller og trener. Så det er Reka som skal bli litt avstansert etter Lagerbæk. Det får vi se. Ja, veldig bra. Da er vi ferdige her fra Prinsens Hage. VM er over helt på tampen. Kan vi kort, hvis du skal beskrive VM, veldig kort, har dere vært fornøyde? Har det vært et fantastisk VM? Har det vært et kjempedårlig VM? Altså, hva synes dere om VM i Russland? Er dere happy liksom? Jeg er ganske happy, men det har vært både og, synes jeg. Noen har vi hatt noen ekstremt underholdende kamper, så synes jeg en del kamper som har vært litt sånn kjedelige. Men alt i alt, så jeg synes det er gøy. Jeg synes det er mange lag som har meldt seg på i VM, og det synes jeg utrolig kult. Ja, som jeg ser VM, så det ingen nytt under solen. Ingenting som har skjedd nytt med formasjon, taktiske nyvinninger, spillere som har visst noe som vi ikke har bevisst. Før, så det har vært mer enn et VM der. Det har vært mye overraskelse. Spania, Tyskland ute, det enkelte stjernespillere som Neymar og Messi som ikke har levd opp til forventningene. Og det har vært en del overraskelse med Sverige og Kroatia og til slutt så har Frankrike vunnet, så det er liksom det jeg sitter igjen. Er det litt overraskende med Frankrike? Sånn? Nei, egentlig ikke. De har vært blant de 7-8 lagene som kan vinne til slutt, og det er så jevnt internasjonalt at igjen, du må ha et lag som gjør det, og det har Frankrike vært best, og dermed så er det en verdig verdensmester. Da observerer vi litt sånn som Drillo gjorde under kampene, at vi har sett veldig mye bra fotball, og vi har sett mye dårlig fotball også.